Hallo? Hallo langt der inne i skogen. Du der? Du der langt der inne i skogen? Gjemmer du deg? Gjemmer du deg langt der inne i skogen og ikke vil komme ut? Kom ut da vel, du som gjemmer deg langt, langt der inne i skogen og ikke vil komme ut. Jeg vil så gjerne hilse på deg og bli kjent med deg og snakke med deg. Og så kan du hilse på meg og snakke med meg og bli kjent med meg, du også. Jeg synes det er dumt at du gjemmer deg langt der inne i skogen og ikke kan se meg. Og at jeg står her ute på veien og ikke kan se deg. For hvis vi ikke kan se hverandre og snakke med hverandre, tenker vi kanskje stygge tanker om hverandre. Du tror at jeg er en tyv. Og jeg tror at du er en tyv. Og du tror at jeg er stor og stygg og sterk og vil slå deg. Jeg tror at du er stor og stygg og sterk og vil slå meg. Og du tenker at jeg spytter på deg. Og jeg tenker at du spytter på meg. Og slik står vi langt, langt fra hverandre og tenker dumme, stygge ting om hverandre. Derfor roper jeg på deg nå. Jeg roper så høyt jeg bare kan. Kom ut av skogen da. Kom ut og hils på meg da. Vil du ikke, sier du? Tør du ikke, sier du? Vil du at jeg skal komme inn og hilse på deg i stedet? Ja, da kommer jeg da. Nå kommer jeg.